President, det hyggelig at statsråden liker seg i Drammen. Han bør også ta en tur til Vestfoldbyene. Der bor 80% av innbyggerne i Høyre-kommuner, i Høyre-styrte byer, med levende bysentrum de aller fleste steder. Fungerer helt utmerket. Jeg enig med statsråden i at i hans to hovedsaker om levende bysentra og redusert bilkjøring, hvis han hadde lagt til lokal politisk styring, så hadde jeg vært godt fornøyd. Det har et faktisk og praktisk spørsmål til han når det gjelder utarbeidelsen av denne forskriften og det som ligger bak. Denne diskusjonen om bilkjøring og klimagasser. Hvilke undersøkelser og dokumentasjoner har statsråden og departementet gjort i forhold til hva dette betyr generelt i landet, men også i de forskjellige områdene? Folk må kjøre også inn til byene de aller fleste steder. Finnes det undersøkelser på det som dokumenterer hans synspunkter? Ja, president, det finnes omfattende undersøkelser som dokumenterer at handel i sentrumsområdet i stor grad består i gående, syklende og kollektivreisende. Det finnes jo mange undersøkelser på dette området, men jeg har sett undersøkelser som viser at 70% av handel i sentrale områder foregår på den måten. Men vi ser gjerne på flere undersøkelser. Dette er noe som Transportøkonomisk institutt eller andre kan belegge. Det er jo ganske innlysende at et rent bilbasert kjøpesenter trekker mer biltrafikk. For ikke å snakke om et kjøpesenter på svensk side på et sted hvor det ikke går noen kollektivtrafikk, folk ikke har noe ærend overhodet enn å kjøre dit med bil, at det fører til vesentlig mer biltrafikk enn hvis man holder handelen i norske byer og tettsteder. Jeg besøker gjerne Vestfoldbyene. Jeg var der i går, besøkte svigerfar som bor i Høyre-styrte Tønsberg. Han får selv gjøre rede for hvor fornøyd han er med Høyre-styret der. Det skal ikke jeg legge meg inn på. Men jeg merker meg at flåten går helt utenom det som er hovedanliggende mitt, nemlig at i Drammensregionen er en stor fare for at alt det positive som er oppnådd i Drammen, kan ødelegges av bilbaserte kjøpesentre i Høyre-styrte kommuner rundt. Svein Flåtten. President, dette var en interessant samtale, så jeg tillater meg å i hvert fall si at det å sammenligne Drammen med ganske mange andre byer, spesielt i Vestfold, det er historisk sett, og hvordan den ligger til, meget vanskelig. Men jeg har lyst til å skifte tema, fordi at statsrådens partifelle Valen sa i sitt innlegg her at Høyre vil tvangssammenslå kommuner. Og hvis vi ser bort fra valgkampretorikk og annen retorikk om at kommunene ble sultefòret til å slutte seg sammen, hvilket de i forhold til beløpene fortsatt egentlig blir, så vil jeg gjerne vite om statsråden deler det synspunktet på at Høyre har sagt at de vil det, og hvor vi i tilfelle har gitt uttrykk for det. Statsråd Solheim. Nå er det en debatt om bilbaserte kjøpesentre, så kan vi da debatten om kommunesammenslåinger en annen gang. Det jeg merker meg at nå har jeg tatt to tydelige eksempler på hva disse retningslinjene betyr. De betyr altså et vern om det positive som har skjedd i Drammen. Det går man utenom. Så er det altså forsøk på å legge et kjøpesenter inn for Trysil på svensk side, som Høyre protesterte mot, at vi protesterte mot, som også vil dra mye biltrafikk, i stedet for å konsentrere seg om disse praktiske eksemplene på at vi trenger disse rikspolitiske retningslinjene. Så snakker vi om alt mulig annet. La oss gå til Vestfold. Der har det også vært foreslått kjøpesenter i den indre del av fylket, hvor det er en relativt liten befolkning, også kjøpesentre, som i stor grad være bilbasert. Det var Statens vegvesen som kom med de vektigste innvendingene mot noen av disse planene, fordi de sa at veinettet er jo ikke dimensjonert for dette. Det vil altså fordre at vi skal bygge ut et nytt veinett på basis av kjøpesentre, så i stedet for at man legger kjøpesentrene der folk allerede bor.